I denne videoen skal vi se litt på den nye grensesnittet til Oria. Som de ser, så ser den ganske annerledes ut nå. Så vi tenkte vi skulle ta en liten rundtur og vise fram noe av det som er nytt. Som de ser, så er søkefeltet nå blitt ganske mye mer tydelig. Og her kan jeg da søke på for eksempel titel, forfatter, et emne eller hva de vil. Og når jeg begynner å skrive inn noe her nå, for eksempel information literacy da. Sånn. Så ser de at jeg får to muligheter. Jeg kan enten søke i NTNU sin egen samling, altså hva vi har tilgang til av bøker, artikler, rapporter og så videre. Eller jeg kan utvide og ta alle norske fagbibliotek som bruker Oria. Og det er nesten alle, men i utgangspunktet så står den altså satt fast på NTNU Universitetsbiblioteket, og det er jo greit, for da vet de hva vi har her å tilby med en gang. Hvis jeg bare trykker Enter, så søker den automatisk i NTNU. Og jeg kan endre den oppi her da, hvis jeg heller vil utvide til Norske Fagbibliotek. Da utvider jeg i utgangspunktet med bøker, men også andre artikler og så videre. Nedover her så ligger nå de treffa som Oria anser for å være best passa til det søket jeg la inn. Og nå kan jeg se at jeg får for eksempel treff på tidsskrifter, bøker, artikler fra oppslagsverk. Det kan være ja, artikler og andre ting som jeg får nedover her nå. Hvis jeg har lyst til å avgrense og si at jeg vil bare ha bøker for eksempel, så trykker jeg på der det står bøker, og da vil den bare gi meg bøker. Men ikke bare fysiske bøker, men også elektroniske bøker. Hvis jeg angrer meg nå og ikke vil ha bøker allikevel, så kan jeg trykke på krysset, eller jeg kan trykke nullstill. Nå er jeg tilbake til der jeg begynte. Det er også mange andre avgrensningsmuligheter. Hvis jeg for eksempel kommer på nå hvilken forfatter jeg var spesielt interessert i, eller et utgivelsesår, eller et språk, eller et eller annet sånt, eller jeg vil bare se det som en viss avdeling har, for eksempel biblioteket på Gjøvik, da, så kan jeg klikke på den, og da vil den bare gi meg de 34 dokumentene som passer, som er tilgjengelig fra biblioteket på Gjøvik. Det er også mange andre avgrensningsmuligheter nedover på høyre sida her. Når jeg kommer her, så kan jeg nå trykke vis flere treff, hvis jeg vil se på det som før var side 2, for eksempel. Den er mulig å bruke. Det er lagt litt annerledes opp nå. Hvis jeg har lyst til å for eksempel ta den i boka, da, og jeg vil ha den inn i EndNote, for eksempel, så kan jeg trykke på siteringstegnet, og da får jeg opp flere eksportmuligheter. Jeg kan også for eksempel sende på e-post til meg selv, skrive ut og så videre. Men her er nedlastingen til EndNote. Og hvis du bruker den EndNoten som du har installert, altså når du kjører det som et program på PC-en din eller Mac-en din, så må du bruke den som heter EndNote Desktop. Hvis du bruker den som heter EndNote, så sender den den til EndNote Web. Og det er en grei distinksjon å vite om. Det er også mulig å for eksempel lagre i mine favoritter, men da må du logge på. Og du logger på øverst oppi hjørnet, høyre hjørnet her, og du må også logge inn hvis du for eksempel vil bestille bøker eller artikler som NTNU ikke har. Da må du bruke den. Der kan du også logge på hvis du vil fornye noe som du har lånt, for eksempel. Det var noen helt kjappe innføringer i den nye Oria. Ellers så gjelder det veldig mye av det som er fra før, hvis man for eksempel vil se på flere utgaver av bøker, for eksempel, kan man klikke her, så får man opp begge som er tilgjengelige. Eller hvis jeg vil se på for eksempel artikler, kan jeg trykke på tilgjengelig online. Og da får jeg opp linken under her. For eksempel jeg kan klikke rett på her for å komme inn til artikkelen. Da håper jeg at de fikk litt bedre inntrykk av hvordan det nye Oria er. Og er det spørsmål, så kan du ta kontakt med ditt nærmeste fagbibliotek. Lykke til!